Kjære landsmøte, du ser ikke ut som en fisker, får jeg ofte høre. Men hvordan ser en fisker ut, spør jeg. Jeg stiller meg undrende til et parti som Senterpartiet, med så god fordeling mellom kjønn i stortingsgrupper, som er såpass god på likestilling som de er, ikke har likestilling i fiskerinæringen på dagsordenen. Som til og med har foreslått avvist mitt forslag 452 om å programfeste det. Jeg dessverre heldige, og jeg sier dessverre, for det burde vært en selvfølge å oppleve tilhørighet og respekt på sin arbeidsplass og blant sine kolleger, slik som jeg opplever. Jeg skulle med største selvfølge stått her og sagt jeg yrkesfisker uten at noen tenkte noe mer over det og at noen ble overrasket. Jeg burde ikke måtte stå her og kjempe for likestilling i 2021. Jeg kjemper for at kvinner skal kunne jobbe på sjøen uten å bli trakassert, skikanert, uten å bli truet med karriere og rykte dersom ikke føyer seg eller sier fra varsel om dette her. At en mor er fisker på lik linje som far, uten å være redd for å bli meldt til barnevernet. Man gjør ikke det med kvinner i forsvaret, kvinner offshore, kvinner som pendler til Stortinget. En sender ikke bekymringsmelding på sykepleieren som jobber ukurante tider i en tredel turnus. En spør ikke far hvor barna er når han kommer på kaia for å levere fisken. En omtaler ikke menn i fiskeriartikler som bestefar og fisker. Hvorfor er det da greit å omtale kvinner som bestemor og fisker? Hvem er bare fisker? Kvinner møter ekstra motstand og utfordring i næringer på grunn av kjønn. Ikke alle kvinner og ikke overalt, men mange nok og ofte nok til at det er forkastelig. Man skal ikke måtte være en mann for å bli tatt seriøst av banker og skipsmeglere. Det skulle vært en selvfølge. Jeg har pratet med kvinnelige fiskere som har seilt i flere tiår, og kvinner enda i oppstarten. Sjarkfiskere som meg, dekksarbeidere, styrmenn, kystfiskere, havfiskere og til og med ei som nå er i Antarktis og fiske. Alle står der og står i for de elsker jobben sin. Dessverre er det kvinner med dårlige arbeidsforhold ombord på grunn av sine mannlige kolleger og sjefers holdninger til kvinner. En burde søke... Kunne søke åpent etter hyre til sjøs uten å få innboksen sin full av dickpics og løfter om jobb på vilkår av å dele lugar. Jeg ber landsmøtet bli med meg og vedta forslaget på 452 og sikre kvinners rettigheter til å bli behandlet med respekt og tilhørighet i sitt yrke. Vi fiskerikvinner, vi elsker jobben vår, elsker å være på havet. Og skal en rekruttere kvinner inn i yrket, må vi minst sørge for et godt psykosocialt arbeidssted.